Yoricom Developments Limited Entertainment Software Games. Electronic fun for everyone. Hallo, hvilke valg ønsker du å fikle med i dag da? Oi, ja, ja. Aha, en jungel. Akkurat. La oss nå undersøke kontrollmekanismen nærmere. Kan du ikke etterligne et litt roligere dyr? Åh, det er vel ikke noe gøy. Skal jeg være leopard? Kan du ikke bare finne på din egen lyd? Kala! Ups. Tarzan! Gå pris for at du er like hel. Kala og jeg har vært så bekymret. Takk. Tusen takk for at du fant ham, Kørsak. Du er en klok og omtenksom leder. Løp! Ow!
det var bedre. Thank you.
Kjempefint! Det alltid bedre å lagre enn å angre. Du har allerede lagret et spill her. Vil du erstatte det? Ja vel, hvis du insisterer. Riktig god fornøyelse I jungelen. Hallo! Du tjukk I huet? Hvor mange
mange ganger må jeg si det? Hvis du vil at Kurtrak skal like deg, så må du holde deg langt unna. Doktor, kjapp deg litt. Siste mann er gjødselbille. Ja, og første mann må eten. Kan jeg få bli med? Det kan du vel, hvis du klarer å henge med, da. Men det tror jeg ikke du klarer. Vent på meg, da. Dette kom til nytte. Thank you.
Det var bedre. Huh?
Det var bedre. Det var bedre.